En litt mindre kjent metode er action case, og den er beskrevet i artiklen Interpretation, Intervention and Reduction in the Organization Laboratory, a framework for in-context information system research, skrevet av Kristin Brå og Richard Widgen i 1999. Det står riktig nok Information System Research, men jeg mener at denne metoden kan anvendes generelt i designforskning. Som titlen sier, Action Case, så er metoden en slags mellomting mellom aksjonsforskning og caseforskning. Den er skrevet altså av Kristin Brå og Richard Widgen, og da den artikkelen ble skrevet, så hadde de posisjonene som det står her. Kristin var professor i informatikk på Universitetet i Oslo, det er hun fremdeles. Hun er nestleder på instituttet, hun er leder av forskergruppa informasjonssystemer, og hun er leder av et svært prosjekt som heter HISP-prosjektet, som står for helseinformasjonssystemer, og som i hovedsak utvikler helseinformasjonssystemer i samarbeid med land i sør. Det er et svært internasjonalt frivillig prosjekt, eller ikke kommersielt prosjekt, som har fått masse priser og er veldig, veldig vellykka. Richard Widgen var på dette tidspunktet da de skrev artikkelen, professor i System Thinking ved Hull University Business School, hadde jobbet mange år i industrien og er nå professor ved en business school i Australia, og professor emeritus ved denne System Thinking, Hull University Business School. De var opptatt av teknologiorganisasjoner og det å forske på teknologiorganisasjoner. Vi trenger ikke tenke bare på teknologi, vi kan tenke også på andre fenomener. Organisasjoner kan være bedrifter, frivillige organisasjoner, familie, lokalsamfunn, skoler, klasserom og andre ting. Og hvis vi tenker på alle mulige slags fenomener i organisasjoner som vi ønsker å undersøke, spesielt innenfor designteori, så er det jo det vi ønsker er å forstå, forutse og forandre. Og vi kan bruke, eller det som er utgangspunktet til Widgen og Brå, er å bruke organisasjoner som en slags laboratorier for å få til forståelse, forutsigbarhet og forandring. For å få til disse tre forståelse, forutsigbarhet og forandring, så har de plassert disse tre elementene i en sånn modell og pekt på hva slags forskning som utføres for å få til disse typene av resultater. For å få til forståelse så gjør man en fortolkning eller interpretasjon. For å få til en forutsigbarhet, for å kunne forutse noe om virkeligheten, så gjør man en reduksjon, man reduserer mulige påvirkningsfaktorer og ser på så få variabler som mulig. Og for å få til forandring, så gjør man en intervensjon. Og dette er da typisk forståelse. Er det typisk de kvalitative metodene som fører til gjennom fortolkning av observasjoner og intervjuer. Forutsigbarhet får man til i hovedsak gjennom eksperimenter, reduksjon av faktorer eller variabler som kan påvirke situasjonen, og eksperimenter med uavhengige og avhengige variabler. Forandring får man til gjennom en intervensjon, og det typiske er da aksjonsforskning. Dette har de så beskrevet nærmere gjennom å putte aksjonsforskning
case-studier og felteksperimenter inn i hvert sitt hjørne av disse, av denne trekanten, som da omfatter forståelse, prediksjon og forandring. Og så sier de, men det er noen spenninger mellom disse ulike elementene av forskningsresultater. Og kan vi få til en form for mix? Kan vi få til en kombinasjon som gjør at, at vi får taket på eller får løst opp i noen av disse spenningene? Hvis vi ser langs den nederste linjen, forholdet mellom forståelse og prediksjon, så er det en avveining mellom et ønske om å lage rike tolkninger av, av komplekse situasjoner, altså en forståelse, og behovet for å redusere kompleksiteten for å kunne forutsi kausalitet, altså prediksjon. Og da i dette spennet mellom det de kaller da soft case, som er case-studier som skal få fram en forståelse, og felteksperimenter, så putter de det de kaller for hard case. Og hard case er et forsøk på å balansere det dilemma mellom forståelse og prediksjon, dilemma mellom subjektivitet og objektivitet. Og dette skjer da på bekostning av forandring. Hvis vi ser på den linjen på venstre sida der, mellom endring eller forandring og prediksjon, så er det en avveining mellom å gjøre en intervensjon i situasjonen for å skape endring og praktisk kunnskap, få praktisk kunnskap, og et ønske om å redusere antall eksperimentelle variabler av hensyn til prediktiv kraft. I aksjonsforskning så er målet og støtte ønsket endring i en organisatorisk setting, mens i en, et felteksperiment så er det om å gjøre å redusere antall variabler av hensyn til prediktiv kraft. Og dette kompromisset som de da kaller for et kvasi-eksperiment, er gå på bekostning av den rike innsikten som vi får i forståelsen. Som vi får i forståelse og de mer myke case-studiene. Så er det det siste dilemma, eller den siste streken da, til høyre der, mellom forandring og forståelse. Der har vi en avveining mellom tolkninger, forståelser, og endring i praksis. Case-studiemetoder de prøver jo å minimere endringer forårsaket av forskningsaktiviteten, mens aksjonsforskning prøver å få til forandring. Få til en forandring i en organisatorisk setting. Og så er altså fullskala aksjonsforskning ofte ikke hensiktsmessig på grunn av organisatoriske begrensninger, og i forhold til en masteroppgave også ofte på grunn av tid. Så småskala intervensjoner med en dyp kontekstuell forståelse er en måte å balansere dette dilemmaet på. Og denne typen småskala intervensjoner med en dyp forståelse er det de kaller for action case. Og dette skjer da naturligvis på bekostning av forklaringskraft eller prediksjon. Det er noen dilemmaer i denne typen forskningsdesign, og det går jo på generaliserbarhet over populasjoner, det går på kontroll over variabler, og så går det på realisme. Samtidig så er dette realismen som vi får, som er styrken da, til denne typen design. Oppgaven her er som følger. Ta utgangspunkt i en situasjon der lærerne på et team har problemer med å få tid til samarbeidet. Du ønsker å lage et system, en samarbeidsmodell kanskje, for å forbedre denne situasjonen. Ut fra modellen til Brå og Vidgen, diskuter ulike designvitenskapelige tilnærminger til problemet.